Det kan være sånn som vi ser på der oppe. Det her en litt mer avansert modell av IAS-kurva som vi så på tidligere. Og den IAS-kurva ser slik ut, og det her en ligning hentet fra makroøkonomi. Og i dette faget her så har dere forkurset her så har dere sikkert foreløpig ikke hørt om IAS-kurva og IAS-modeller, og det er ikke så viktig heller å forstå hvor de kommer fra i første omgang, for det økonomiske aspektet av det skal dere lære om i senere fag. Men vi skal lære å behandle ligningene matematisk. Og den her, og for å du ser at her har vi en R, og her har vi en G. Og det er R'en her nå, det er rett og slett renta. Og den store R her nå er rett og slett bruttonasjonalprodukt. Så det her er BNP, bruttonasjonalprodukt. Og det at R kalles det, revenue, altså inntekt til et land, det detaljene bak det der, og den økonomiske tolkningen, som sagt, det skal vi overlate til økonomene for å sette det i en økonomisk kontekst. Men det som er viktig for oss som matematikere og som økonomer og logistikere, det er to ting. Punkt 1, det er å greie å forstå ligningen, at det har faktisk en beskriv en virkelig verden. I dette tilfellet så beskriver det her en økonomisk situasjon i et land, i en makroøkonomisk skala. Så det å kunne forstå den økonomiske betydningen av en ligning, det er det vi må lære oss til. Tilsvarende, om det har vært en analog ligning i logistikk, så må dere som logistikere lære dere å forstå betydningen bak en ligning, og hva det betyr i en logistisk sammenheng, for eksempel i en petroleumslogistisk sammenheng. For det som ofte gjøres, det er å modellere, og det er et eget fag her på huset som heter matematisk modellering i logistikk. Og det er en russer som underviser i det. Og da skal vi prøve å ta logistikksystem og modellere dem, altså beskrive dem med matematisk ligninger. Og beskrive system med matematiske ligninger, da kan vi regne på dem. Og for eksempel finne da, sånn som i dette tilfellet, når er det likevekt i et land som har den og den renta, og som har den og den så store offentlige utgifter, og hvis vi øker offentlige utgifter, eller senker offentlige utgifter, på hvilken måte vil det endre likevektssituasjonen og endre renta i landet? Ofte er det sånn at folk i regjering og storting spør økonomer hvor gunstig er det å G for government da, senke de økonomiske offentlige utgiftene eller øke dem? Og hvilken betydning får det for renta lille R? Sånne spørsmål vil for eksempel storting og regjering ha et svar på, og økonomer vil kunne svare på det når de greier å forstå ligningene og behandle ligningene. Og det er det vi skal lære i dette kurset her, i hvert fall å behandle ligningene algebraisk. Og vi skal også prøve å forstå dem og få en enda større økonomisk forståelse når vi faktisk har faget i andre eller første eller andre årskurs, det er jeg ikke sikker på. Men dere får det, økonomene av dere i hvert fall. Og også en del på sportsmanagement tror jeg har noen økonomifag er bedriftsøkonomi blant annet. Så la oss, det vi da gjør i den sammenheng her, er det at vi ser på to situasjoner,
Vi ser på da den LM-kurva som vi hadde fra tidligere, den var gitt ved det her. Og så har vi den IS-kurva, og akkurat her nå så skal vi ikke ta så stor betydning på hva det betyr. Vi skal kun se på det matematiske I første omgang her nå. Men den her, den skal vi regne ut for 2G-a, altså når offentlige utgiftene 400 milliarder, og på hvilken måte vil de endre likevektssituasjonen I landet hvis vi øker de offentlige utgiftene til 600 milliarder I stedet for 4? Hvordan påvirker det likevektssituasjonen, og hvordan påvirker det renta, og hvordan påvirker det bruttonasjonalprodukt, store R? La oss se på det. Da går oppgaven ut på følgende. Oppgave A, plott. Vi skal plotte det både for 400 og for 600. Altså både når vi har relativt da, lave offentlige utgifter, og når vi har litt større offentlige utgifter. Vi skal plotte begge to. Så skal vi løse grafisk, og løse grafisk det betyr at vi bare ser av figuren at Så det på en måte en enkel måte å løse en ligning på, det å løse det grafisk. For den muligheten har vi som regel, I hvert fall ganske ofte. Løse grafisk. Hva betyr det ut fra økonomisk ståsted at disse linjene like? Så en ting at vi skal greie å regne på ligningene, eller finne hva det betyr om vi justerer litt på parametrene, for eksempel på offentlige utgifter, og hva betyr det fra økonomisk ståsted? Med andre ord, vi må skjønne hva vi regner på. Vi skal ikke ta alle detaljene nå, men det vi må gjøre, det alltid å tegne en verditabell. Og det vi kan gjøre, det å gå tilbake igjen på disse ligningene her, og se hva slags type ligning den røde. Hvis vi har for gitt G, så kan vi for eksempel regne ut på A. A romertall 1, altså den I-en der, ikke en I, det en romertall 1. Der var G-en lik, hva det var, 400. Og romertall 2, det her ikke dobbelt I, det romertall 2. Det var nå government, altså offentlig utgift, det var 600 milliarder I stedet for. La oss se hva det blir. Da setter vi inn her. Så regner vi ut R lik minus 1 del på 2000. Gange R, pluss, og så her skal vi ta 400, da blir det 400 delt på 1000, pluss, 3 tideler. Ok, la oss bare regne ut hva det her blir. Hvordan skal vi regne ut den her? Den her enkel? Tar vi denne I hodet? Kan vi stryke noe her? Vi kan stryke nullerne, ja. Vi kan stryke den nullen mot den nullen mot den nullen mot den. To oppe og to nere. Han sier, men hvorfor det sånn? Hvorfor det sånn at vi kan stryke nullerne? Det samme svar hvis du deler 400 på 1000. Det riktig. Du får det samme svaret om du tar 400 delt på 1000, og du får det samme om du deler 4 delt på 10. Det rett. Men vet dere hva som egentlig foregår behind the scenes? Du kan faktorisere, ja. Atter en gang så kommer faktoriseringen I bildet. Det helt riktig det du sier. Det jammen med faktorisering som gjør at vi har lov til å gjøre dette.
Men når vi begynner å bli flinke å faktorisere, så bare stryker vi dette med en gang, og så gidder vi ikke gjøre faktoriseringen, men dette er det som egentlig skjer. Og nå er det ganging, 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 og da er det lov å stryke, og da går den tieren der mot tieren der, den mot den, men den tieren overlever. Altså 4-10. Dette er det som egentlig skjer i mellomregninga. Men nå begynner vi å kunne faktorisering så godt, og faktorisering elsker vi alle sammen. Så derfor så gidder vi ikke å gjøre dette her hver gang, og derfor så går vi bare rett på sak og stryk nuller da. For vi vet at dette her bare 10 ganger 10 ganger 10. Og dette her 4 ganger 10 ganger 10. Stryk. Ja. Og så ser vi... Da har vi 10 der og 10 der. Hvordan legger vi sammen to brøker? Du må ha fellesnevner, ja. Det eneste måten å legge sammen brøker på er fellesnevner. Det eksisterer ikke på annen måte. Så det betyr at vi er nødt til å tvinge det på fellesnevner. Men her var vi jo heldige. Fordi at når vi stryker nullerne, så står vi med 10 der og 10 der. Og da er det bare å legge sammen. For da får vi av først den karen der da, minus 1 delt på 2000 gange R, pluss, og så er det fellesnavner, og fellesnavner her er 10, og 4 pluss 3 er 7. Hva er det som er parameteren til disse linjene her nå? Eller koeffisient, om du vil. Jo, parameter, det er disse 600. For vi har 400 her og 600 her. Det er så her har vi en bestemt G, nemlig 400. Og da spør jeg neste spørsmål. Hva er den uavhengige variabelen for den linjen her? R, ja. Stor R. Slik at det her er uavhengig av variabel. Det kan vi skrive på linje 80. Nei, side 80. Så kan vi skrive bare en pil ned til den karen der. Eller vi kan skrive det både der og på denne her. At det her er uavhengig av variabel. Variabel. Uavhengig. Det betyr at vi kan velge den fritt. Hva er det som er variabelen i denne ligningen? Hva er den uavhengige variabelen i denne ligningen? F av x er lik ax pluss b. X, ja. Og hva er parametrene, om du vil, eller koeffisientene?
A og B. A, B är lik KF. KF par, eller skråstrek parametrar. Det jag kunde ha skrivit sånt som detta här att bara F är lik den tingen där. Man får å understreke det faktum at det x-en og ingenting annet som den uavhengige variabelen. For å bli skikkelig tydelig, så skriver vi funksjon av x. Så det vi kan bruke å skrive da, en funksjon funksjon av variabel, komma er lik, for eksempel a ganger variabel, pluss b. Så det som står inne i parentesen der, det betyr at f en funksjon av variabelen x. Og hvis vi skikkelig lat, og det vi, så lat vi som regel ikke, så kunne vi som sagt bare skrive f lik. Det jo lov. Vi har jo skjønt at, okay, vi skjønner at x variabelen og a og b-koeffisientene. Men for å være eksplisitt, så bruker vi dette her faktisk. Spørsmål. Hva skal egentlig stå der hvis vi ikke så fryktelig lat? Du ganske langt bak. Du ja. Lille r av stor r, ja. Så det vi faktisk kan gjøre, det å justere litt de ligningene her nå. Lille r av stor r. Og her... Lille r av stor r. For da, hvis vi går på høyre sida, så ser vi det at dette vår variabel, store r. Dette, store r, den variabelen vi kan velge fritt. Den uavhengig av alt annet. Den fri. Det andre bare koeffisienter eller parametre, altså... Koeffisienten når g er lik 600 blir totalt sett når vi legger sammen den der 9 tideler, og når den 400 så den totalt å legge sammen 7 tideler. Ok, så går vi tilbake til den her. Når vi skal plotte denne, hva er det som bruker å være på den horisontale aksen? X eller y? X, ja. Med andre ord, hva x? Jo, det variabelen. Så det vi kan skrive. Variabel kunne vi like så godt ha skrevet. Uavhengig av variabel, eller bare x da om vi vil. Så det som står på den horisontale aksen, det den uavhengige variabelen. Og det vi på y... Ja. Det som på den vertikale aksen, hva som står der? Y, ja. Men vi ofte skriver sånn som y er lik f av x. Med det mener vi at det som på den vertikale aksen, det y, altså funksjonsverdien med x som uavhengig variabel på den horisontale. Så når vi skal plotte den her lille r som funksjon av store r, hva skal stå på aksene da? La oss starte med denne. Hva skal stå her? Ja, da var dere heldige da, for det var... Hva slags... Stor eller liten? Stor, ja. Og her? Liten, eller R av... Stor R, sånn, om du vil. Det stemmer. Og det ser vi allerede her. Så hvis vi skal prøve å tegne på noen sånne små 0,2,
0,4, 0,6, 0,8. Og så tar jeg her 500, 1000, 1500, 2000, ja, noe sånt. Minus 0,2, minus 0,4, minus 0,6. Uten å plotte den ligningen her nå, eller uten å, ja, uten å plotte den, for vil den her gå oppover eller nedover? Den øverste linjen her, denne. Vil den linjen her nå, for det er linje, og hvorfor er det linje? Hvorfor er det her er ligningen for rett linje? Eller er det det forresten? Jeg tror det var rett, men jeg hørte det ikke. Det er ingenting som er opphøyd i andre, eller noe høyere, eller noe andre. Du kunne vært opphøyd i en halv, det er lov det. Men når det ikke står noe, så mener vi en. Og når det ikke står noe, så mener vi en. Og da er det i rett linje. Og da er A i stigningstallet. Og da må den her gå nedover, for det er negativt. Nedover. Og ved hvilken verdi vil den øverste skjære y-aksen? Den øverste linja er denne. Da er altså de offentlige utgiftene 400 milliarder dollar. Hvor vil denne linja skjære y-aksen? 0,7, ja. For det at 10 delt på 7 er 0,7. Og denne? 0,9, det stemmer. Slik at når vi plotter disse her, så vil vi få den ene. Lurer på å ta det heller på projektoren, for det blir så dårlig tegnet. Det vi gjør da, vi må tegne en funksjonsverdi, og her har vi tegnet ganske mange for å være helt sikker, for det var ikke så lett her nå, for stigningstallet var så rart, minus en tusendel, altså det blir så vanskelig å finne rett linje da. Så vi har en 5-6 stykker. Hvor mange har jeg her? 1, 2, 3, 4, 5, ja. Punkt, for det at det var litt komplisert rett linje. Og da vil dette se sånn ut. Da er det her, den røde, er for 400. Jeg kan gjerne skrive på 400 på den røde her nå. At det er G lik 400. Kan alle skrive det på side 81? Den røde var ikke den 400? Stemmer det? Så hvis vi skriver 400 her da, eller noe sånt, på den røde, at G er like 400, G for government, offentlige utgifter. For det var en parameter. Og hvis regjeringen valgte å legge seg på det nivået når det gjelder offentlige utgifter, da vil dette være ISK. LM-kurva. Hvis de derimot velger å legge seg på et litt høyere nivå og bruke litt mer høyere offentlige utgifter, 600 milliarder, så blir dette IS-kurva. Og det blir en grønne. Kan jeg skrive G lik 600 på den? På en grønne. Ok, da har vi det klart. Og da er spørsmålet, dersom, altså, hva er
BNP, bruttonasjonalprodukt, når G er lik 400? Det skal vi prøve å svare på. Hva bruttonasjonalproduktet I det landet dersom regjeringen bestemmer seg for å legge seg på dette nivået når det gjelder offentlige utgifter? Og da kan vi si det at ok, vi har lært makroøkonomi, vi kan I hvert fall late som det foreløpig. Og så sier vi det at siden det her er LM-kurva, det her, så vet jeg at LM-kurva og IS-kurva, de vil krysse hverandre. Grunnen til at de gjør det, vil dere lære om I makroøkonomi, så det skal vi ikke tenke på I det forkurset her I hvert fall. De vil krysse hverandre når det... Da har vi likevekt når de krysser hverandre. Da har vi sånn at etterspørsel og tilbud, det I likevekt. Og det I likevekt når de to linjene krysser hverandre, og det skal vi lære om, som sagt, I det faget. Og da ser vi av figuren at disse to krysser hverandre når R av figur... For bruttonasjonalprodukt, det jo samme som R. For det det så vi jo her nå, det tolkning av R-en. R for revenue, altså inntekter til landet. Så R-en her nå, det altså bruttonasjonalprodukt for et land. Og hvorfor det sånn, det skal som sagt læres mer I det faget. Men da ser vi bare av figuren at R-en her, på det 400-nivået, når det rødt, 1200 milliarder. Ok. Det var spørsmål 1. Spørsmål B romertall 1. Spørsmål B romertall 2. Hva bruttonasjonalprodukt når vi øker til 600? Og av figuren da, så ser vi at det blir jo skjæringspunktet mellom disse to, som ikke så enkelt å se at det 1467, da, men la oss si at vi har millimeterpapir, så blir det 1467. Så kommer regjeringen og spør, for regjeringen har lyst til å vite, de kommer til dere som økonomer, og dette her kunne like så godt vært et logistikkproblem. Så kommer regjeringen til dere som økonomer og spør, dersom offentlige utgifter økes fra 400 milliarder til 600 milliarder, hva slags konsekvenser får det på BNP? Via en enkel modell som bare består av rette linjer, så dere nå I stand til å svare på det. Og hva har dere vil ha svart? Hvilke konsekvenser får en økning av offentlige utgifter fra 400 til 600 milliarder på BNP? Hvilke konsekvenser?
Ja, si det högt så alla hör det. Da hadde jo BNP økt til 1467. Ja. Konsekvensen da hadde blitt at bruttonasjonalprodukt har økt fra 1200 milliarder til 1467 milliarder. Det konsekvensen av å øke offentlige utgifter fra 4 til 600. Selv om det her en veldig enkel modell, da har vi ikke tatt hensyn til alle effekter og sånne ting, så sier dette her en viktig ting, at selv nå med enkle matematiske redskap som rette linjer, det finnes jo nesten ikke grafer som enklere enn det, så vi i stand nå til å svare på litt kompliserte spørsmål. Bare hvis vi kan å plotte rette linjer og forstå hva som uavhengig variabel. Vi må kunne litt faktorisering. Vi må skjønne, ja, nå har jeg visket ut her da, vi må skjønne at vi må ha gange for å kunne kansellere ting, og vi greier å legge sammen brøkka. Alt dette her må vi kunne for å kunne svare på dette spørsmålet. Så når dere kom til meg første timen og spurte uff, alt dette her faktoriseringsgreia og brøkkregninga, hva vitsen, hva skal vi bruke det til? Uten brøkkregning, uten faktorisering, uten noe greie å plotte linjære, altså førstegradsligninga, har vi ikke greid å svare på dette her spørsmålet fra regjeringa. Derfor, blant annet, må vi lære oss matematikk, for da vi i stand til å svare på spørsmål. Et lite motiveringseksempel til. Nobelprisen kjenner dere til. Og Nobelprisen er mye mer enn fredsprisen som utdeles i Oslo. Det er Nobelprisen i fysikk, matematikk, økonomi, og kjemi og litteratur og flere disipliner. Det er mange som har fått Nobelprisen i økonomi fordi at de har gjort fremdragende bidrag til forståelsen av hvordan økonomi og dynamikken i økonomi fungerer. Så har jeg lyst til å spørre dere en spørsmål, der jeg skal bare appellere til intuisjonen deres. Tror dere at det kun er økonomer som har fått Nobelprisen i økonomi? Det tror ikke jeg heller. Hvilke andre enn bare økonomer, tror dere, hva skal jeg si, yrkesgrupper, tror dere har fått Nobelprisen i økonomi, selv om de ikke økonomer? Det mange matematikere som har fått Nobelprisen i økonomi fordi at de skjønner matte, og da greier de også å skjønne dynamikken til økonomisystem og eventuelt logistikksystem. Derfor må vi som logistikere og økonomer lære en del matte, for det gjør at vi får mye større innblikk i hvordan dynamikken i økonomisystem og logistikksystem fungerer. Og dette her et veldig enkelt eksempel på at til og med nå så har vi nok teori innebors til å kunne svare på sånn halvkompliserte spørsmål som for eksempel en regjering eller andre skulle kunne spørre oss om. Fordi vi kan plotting, vi kan lineære funksjoner, vi vet hva som parameter, og vi vet hva som uavhengig variabel. Vi kan plotte dette her og lese av figuren. Vi kan faktorisering, vi kan brøkkregning. Derfor greier vi å svare på dette. Pause.